Mitt navn er Sara, og jeg er 14 år. Ja, jeg føler meg alltid trygg. Jeg føler meg som hjemme her, da. Det jeg liker å gjøre er å være med venner, ha det gøy, være litt overalt. Jeg føler jeg best på å tegne de små detaljene, siden det er veldig viktig å få med de små prikkene, fregene, eller hvordan fasongen på kroppen er, eller noe sånt, da. Tre gode ting å ta med er at de har kjempesnille folk, og har kule arrangementer for barn og ungdommer, og at de prøver å få ungdom kanskje mer ut av rommet sitt på en måte, da. Få dem til å oppleve mer, finne nye venner her også.